Sånn, da skal jeg ta litt av den presentasjonen som jeg hadde også på velferdskonferansen. For dere som var der, så er det da litt repetisjon, men det er greit å ha det som litt som bakgrunn. Og det som jeg skal snakke om nå, det baserer seg da ikke på det aller nyeste heftet vårt, men det forrige heftet vårt, der vi prøvde å kartlegge det markedet vi nå i Norge har, og de erfaringene, konkrete erfaringene vi har i Norge med konkurranseutsetting og privatisering. For vår opplevelse har jo vært at mye av denne debatten har handlet om ulike fremtidsscenarioer hit og dit, uten at man har tatt på alvor de konkrete erfaringene som vi faktisk har i Norge. En av de tingene som vi så på, det er jo å se hvem er de private i Norge i dag. Og da er jo vi veldig opptatt av å presisere at innenfor gruppen av private så er det to hovedgrupper. Det er de som driver ideelt eller non-profit, og så er det de som driver kommersielt og da profit-basert. Innenfor de som driver kommersielt så ser vi en del typologier eller ulike former for selskaper. Og da har vi da de klassiske multinasjonale konsernene, som innenfor de sektorene som vi har sett på i Norge, særlig er representert av det nå er velkjent Adecco, men også ISS. Og vi ser jo at det er aktører som i Norge har gått inn i sykehjemsmarkedet, for så å havne i store problemer, og så trekke seg ut. Altså både ISS og Adecco, da Adecco Helse, har jo hatt sykehjemsdrift i Norge, kommet i store problemer og trukket seg ut. Og det er det som vi ser med de, at de selskapene søker jo markeder der det er stabilitet, og der de har muligheten til å tjene penger. Og i forhold til Adecco så kom jo de seg også inn på markedet på den måten at de kjøpte opp et eksisterende selskap som hadde vunnet anbud. Altså Adecco kom seg ikke inn i markedet i Norge gjennom å vinne anbud, men gjennom å kjøpe opp et selskap som allerede hadde vunnet et anbud. Så det er også en sånn karakteristikk i forhold til de nye selskapene. Så har vi fått en ny form for selskap i Norden, som vi kaller for de nordiske velferdskonsernene. Og det er da også etter hvert blitt multinasjonale selskaper, som gjerne opererer innenfor ulike sektorer i velferdsstaten. De kan drive med barnevern, sykehjem, kreftomsorg, masse forskjellige ting. Det som er karakteristisk ved disse selskapene, det er at når de får en viss størrelse eller et visst antall av kontrakter, så kjøpes de i veldig stor grad opp av internasjonale finansselskaper. Og disse finansselskapene søker jo da til norsk offentlig sektor, fordi norsk offentlig sektor er en stabil vekstsektor. Og det er også sånn at i de finanskrisetider så er det, som sier at det er noe som helt sikkert ikke går konkurs med det første, så er det norsk offentlig sektor. Det som vi også ser med disse selskapene er at de i overveiende grad, enten direkte eller indirekte, opererer fra skatteparadis. Så har vi fått en del ganske store selskap i Norge som ofte organiserer seg da via holdingselskap. Og holdingselskap er da et selskap som eier andre selskaper. Så det er da egentlig også en form for konsern, disse selskapene. Og der har vi da et eksempel som vi har brukt, det er jo da Trygge Barnehager. Altså det egentlige selskapet der er Vista Holding, men alle som driver i barnehagesektoren kjenner det som Trygge Barnehager. Hvis man går inn da og søker litt på eierstrukturer og sånn i Trygge Barnehager, så finner man jo en hel haug av selskaper, og for dere som var på velferdskonferansen, så viste jeg også da alle de rollene som hun som eier Trygge Barnehager har i norsk næringsliv. Og når vi sjekket nå i dag, så hadde hun da 256 roller i norsk næringsliv, og det er stort sett styrelederverv. Så det er et veldig stort selskap. Det som vi også ser er da at denne formen for kommersiell drift, den sprer seg til også mindre selskaper. Og vi ser at blant annet at barnehagesektoren så har det vært en ganske dramatisk utvikling fra å være, altså det har ikke endret så mye i vektbalansen mellom offentlig og privat, men det har endret ganske mye i vektbalansen mellom ulike private driftsformer.
Og da det denne kommersialiseringen og selskapsoppsplittingen som karakteristisk. Og der ser vi blant annet at det å skille mellom drift og eiendom, sånn at du har to selskaper som kan sende regninger til og fra hverandre, det blitt veldig vanlig innenfor barnehagesektoren, men også barnevernet i Norge. Så har vi da disse nye bemanningsbyråene, og også det som direkte kontraktører, altså selskaper som ikke leier ut egen arbeidskraft, men som leier ut arbeidskraft som de da videreformidler fra andre selskaper. For eksempel sånn som Orange Helse, som videreformidler baltiske helsearbeidere fra sitt baltiske datterselskap. De da altså ikke ansatt i Orange Helse, de ansatt i Orange Helse sitt baltiske datterselskap. Og det som vi ser her jo da at du får nye og rent kommersielle selskaper innenfor det som før i Norge har vært tungt offentlig drevet, men med et supplement av private selskaper, enten ideelle eller en mer eller mindre ideell, eller en småkommersiell, kan vi kanskje kalle det, gjerne familiebedrifter og sånn. Og så det da et viktig poeng der, hva det de tjener penger på? Og da har vi satt opp fem ting som man kan tjene penger på. Og de tre første, som da lønn, pensjon og bemanning, det knytter seg til den store utgiftsposten innenfor velferdstjenester, nemlig personalkostnader. Altså personalkostnader utgjør rundt 80% av utgiftene innenfor velferdstjenestene, og det vil si at det en veldig stor del av utgiftene, og det altså en veldig stor del som det går an å kutte på. Det gjennomgående lavere lønninger i de kommersielle selskapene, og jeg vet at NHO Service ofte sier at ikke det går an å si noe generelt om forskjellene i lønnsvilkår mellom det å jobbe i en kommersiell og det å jobbe i et offentlig sykehjem, for eksempel. Og jeg mener med respekt om at det ikke sant. Det fullt mulig å si noe om de lønnsforskjellene, så det sånn at man har andre måter å jobbe på. Innenfor det kommersielle så har man gjerne timelønn i stedet for månedslønn. Og hvis man bare ser på de tariffavtalene som NHO Service selv da har vært med og signert, så jo de mye dårligere enn det KS-avtalen for eksempel på tillegg, altså ubekvemstillegg og overtidsbetalinger. Og så det da fanesak for NHO Service, vet jeg, det går på lokal lønnsdannelse. En av effektene av det, når vi da fikk alle lønnsslippene fra Adeccos sykehjem i Oppegård, det at de som har utenlandsk klingende navn, har gjennomgående lavere lønn enn de som har norsk klingende navn. Og det altså basert på de helt konkrete lønnsslippene til de folka som jobbet på Amrulund, nei, ikke på Amrulunden, men på Greverud i Oppegård. Og så går det på pensjon, og her det en stor innsparingsmulighet for kommersielle selskaper. Og det går på at de har da innskuddsbaserte i stedet for ytelsesbaserte pensjoner, sånn som det offentlige og mange av de ideelle har. Og det altså da kostnadsforskjellen på det for de kommersielle, de har 2-4% i kostnader i forhold til lønn, mens Oslo kommune regner vel med 15,4% eller noe sånt nå. Og Kirkens Bymisjon, som nå da utkonkurrert av sykehjemsmarkedet, det anbudsbaserte sykehjemsmarkedet i Norge, i Oslo, også i Norge, de har rundt 20% kostnader. Og det ganske stor forskjell om du skal betale, ha en kostnad på 2% av lønnen til noen, eller 20% av lønnen til noen. Kirkens Bymisjon har sagt veldig tydelig, vi tapte anbudet på Paulus sykehjem, bare på grunn av pensjon. Så går det på bemanning, og det kommer det sikkert til å være en del debatt der, ulike turnuser og ønsketurnuser og dekoturnuser og så videre. Men det som også interessant at gjennomgående så ser vi at det lavere fagbemanning blant de kommersielle aktørene enn det i det offentlige. Og vi ser det for eksempel innenfor barnehagene, der de private barnehagene har gjennomgående flere dispensasjoner fra kravet om pedagogisk personell. Og så går det på forskjellen mellom det å kunne skrive et godt anbud, der man blant annet sier for eksempel sånn da fra Greverud, der de sa at de skulle ha 4 på nattevakt hver natt, og det å faktisk levere reell kvalitet, og der de faktiske, når du ser turnuslistene dem, så ser du at de hadde bare 3 på nattevakt hver natt, og det ganske stor forskjell. Så går det da på å tenke markeder, tenke hva kan vi få mye penger for, hvilken form for ekstra betaling, ekstra tjenester kan vi selge.
Og så kommer det det som vi også da har jobbet en del med, og det handler om å utnytte det som i dag er et relativt lovtomt rom i forhold til å strukturere selskapet sitt sånn at man kan sende penger rundt i selskapet og hindre offentlig innsyn i selskapet. Og da var det veldig interessant når regjeringen foreslo en utbyttebegrensning på barnehagene, så var det en professor fra Handelshøyskolen i Bergen som skrev et innlegg som het noe sånn som naiv utbyttebegrensning, der han rett og slett bare ramsa opp en hel del måter, og jeg telte det kom til seks måter hvor det, som du kan strukturere selskapet ditt på for å unngå en sånn begrensning. Og det er altså, dette er fullt lovlige ting, men det er altså, det gjør altså at store deler av de midlene som blir gitt til blant annet barnehagene, er det vanskelig for det offentlige å få innsyn i hvordan de brukes, og det gjør også muligheten for å ta penger ut av bedriftene. Og så er det noen som sier til meg at dette er et marginalt fenomen, og når vi var på konferansen i sted, så viste jeg alle de konkurranseutsatte sykehjemmene i Norge. Nå er det til å tale de i Oslo i stedet for, siden vi er i Oslo nå. Og dette er da, nå er jo Adecco Helse er jo ute av dansen, men dette er da de konkurranseutsatte sykehjemmene i Norge. Dette har vi fått fra byrådet, så den er i Oslo. Så dette burde stemme med da hvem som driver og sånn. Og så er det da disse her, så er alle disse selskapene er datterselskaper internasjonale, eventuelt nordisk omsorgskonsern. Alle disse selskapene er enten helt eller delvis eid av internasjonal finanskapital, via det som vi i Norge kaller investeringsselskap, og som de i Sverige kaller riskkapitalbolag. Jeg liker det begrepet litt bedre. Og så er det da sånn at alle disse investeringsselskapene har enten direkte eller indirekte linker til skatteparadis. Så dette er ikke et marginalt fenomen. Og hvis du slår det opp på nasjonalt nivå, så får du akkurat det samme svaret. Det er bare én aktør som er inne i sykehjemsmarkedet i Norge som ikke har denne formen for strukturering. Og det er Incita. Og Incita er jo da politimeldt av Arbeidstilsynet. Så dette er, altså når vi snakker om konkurranseutsetting, nå snakker jeg ikke om private løsninger, jeg snakker om bruk av konkurranseutsetting. Og da er det altså sånn at det er gjennomgående sånn at det er de kommersielle alternativene som vinner fram. Jeg skal vise dere et sånt selskap. Dette er grunnstrukturen i Norlandia Omsorg. De driver 4 sykehjem i Norge, hvorav 2 i Oslo. Dette er hovedeierne da, i dette som heter Nordic Healthcare Holding, som er eieselskapet til Norlandia Omsorg. De eies da igjen av 2 selskaper, hvorav det ene igjen eies av 2 selskaper, som da til slutt ender hos Roger og Christian Adolfsen. Og dette her, disse her, de var hotellgründere. Norlandia-kjeden var en hotellkjede. Og så begynte de med sykehushotell, og så ble de altså velferdsinvestorer. Og da har de ordnet seg innenfor sykehjem, og da har de da solgt halvparten, eller 44,95% av den bedriften, til FSN Capital Limited Partnership 2, som er en av disse investeringsselskapene som jeg snakket om. Så har de da i løpet av 2009, så startet de et nytt selskap, og det er kanskje ikke alle som vet det, men Akea AS. Det er altså Norges fjerde største barnehageselskap. Og de har ikke startet en eneste barnehage. De har kjøpt opp 3 eksisterende selskaper som drev med barnehager og slått de sammen til 1 stort. I 2010 så gjorde de det samme innenfor barnevern. Da kjøpte de opp 3 eksisterende barnevernsinstitusjoner med god økonomi. I løpet av forrige uke så var det altså 2 oppslag om nyinvesteringer for det da som de i pressen kaller for Aberia Healthcare Holding, tror jeg. Det er såpass nytt selskap at vi har ikke funnet eierstrukturer og sånn i det forløpig, fordi det er fra i fjor, men det kommer etter hvert. Som da skal begynne kreftomsorgssenter på Bolkesjø Hotel, og som skal lage privat distriktsmedisinsenter på det gamle sykehuset i Farsund. Så dette er et veldig aktivt selskap, og de ser da investeringsmuligheter innenfor norsk velferdssektor. Og dette her er bare ett av mange de eksemplene vi har. Og da er spørsmålet her er ikke disse, altså Adecco drev ulovlig. For hva vidt jeg vet, så driver ikke disse ulovlig. Men spørsmålet er om vi ønsker denne formen for selskaper
inne i vår velferdssektor. Og det er også sånn at jeg har spurt om å få regnskapene da til Boganes, Madsrud, Oppsal og Risenga sykehjem, og det får vi ikke innsyn i. Fordi det er da en bedriftshemmelighet. Og det er ganske mange problemstillinger som vi kan reise rundt dette her. Jeg tror jeg bare skal la dere ta innover dere Adolfsen Group, og så skal jeg si takk for meg. Tusen takk, Elin. Da viser jeg til tjenerne en applaus.